En annen av de avanserte spørsmålstypene i Quizalize er kobling, eller sammenkobling. Så koble sammen disse materialene med den rette partikkelformen, står det der, men altså rett fasetilstand. Så her er det da vann det snakker om, is er fast stoff, solid. Så vi kan kopiere det her spørsmålet, men oversette til norsk. Og for å lage det spørsmålet, så er stikkordet linking. Så vi tar bare og kopierer det. Tilbake til Quizalize og lager et nytt spørsmål. Så limit vi har tatt inn der, så skriver vi fast form. Is. Få bokstav her. Og så vaske. Det skal være kolon mellom hver linkgruppe da. Vann. Glass. Koble disse sammen riktig. Litt dårlig beskrivelse, men så kan du jo legge inn et bilde hvis du vil. Så kan vi ta i forhåndsvisning av hvordan dette blir sendt ut. Her har vi sammenkoblingstypen. Det står jo en sånn innledende eller sånn beskrivende tekst under her på engelsk, men det er ikke sikkert at elevene blir særlig distrahert av det. Så måten du gjør det her på, det er å trykke på en der, og så når det har vært væske der, så blir det jo vann. Så kommer det en strek mellom de to. Du kan også gå andre veien, du kan trykke der, og så is er jo fast form, sånn. Ser jeg at jeg ikke hadde stor forbokstav på alle der, sånn, så. Men det har jo med at man kan redigere. Hvis jeg trykker på vann der igjen, og så. Sånn. Så, du ser at du må trykke på streken for å oppheve et valg. Sånn, så gass, det er jo vanndamp. Men hvis jeg fant ut at det var feil, så kan jeg trykke på streken, så forsvinner den. Pass på med is og vaske. Det ble riktig. Og sånn er den, da. Det er en ganske fin spørsmålstype, det også, da.